Fiskelykken med Christer presenteres av Global Bites, Ålen Jeger- og Fiskerforening, Sørflakne Bensin og Service AS og Røros Sport. Slette bort møresille, men jeg har heldigvis hit til. Har jeg også. Her er oransje snøre, så det synes jo jævlig godt da. Så egentlig skulle jeg hatt på fortom. Tror jeg spørs at jeg skal sette på en fortom, tror jeg. Da er vi på plass her. Skal utforske litt nye områder i dag, tenkte jeg. Vi er noen plass i Neadalen. Har hørt en del rykter om elva her. Så det skal bli spennende å prøve, ja. Kjøpt med ny stong for året. Armen med toraderen har jeg jo. Så det skal bli fint å spille en låt i løpet av kvelden, hvis fisken ikke bit. Vi begynner med gode gamle møresilla, gull og rød, holografisk. Den fikk en bra fisk på tidligere her i vår. 2,7 kilo. Så den vet det funker. Så når den er på ny plass, da, så må den jo gjøre seg litt kjent. Og litt usikker på hva juft det er her, da. Så jeg slipper sluken litt på botten og se hva juft det er. Det er litt forskjellige knuter som går an å bruke, men jeg bruker bare god gammeldags slukknute når jeg ordner skjøter fortom. I begge ender. Nå har jeg den. Ja, Gud ta med, har jeg fisk. Fin, tror jeg. Esken ta med. Det var ikke verst, nei. Ikke noe kjempestor da, men fisk er fisk. Ja, Gud ta med krokene i siden, faktisk. Jeg spørs om han detter nå, ja. Yay! Det var det fisk. Artig pina med en liten fisk. Kråka, han var på først. Så datt han tatt, og så bet han pina på at. Gjorde han. Denne må jeg dessverre ta, for han kråka inn i øyet og blør. Men hei, det kan jo bli et snacks til kvelds, det.
Kjempefin stekeørret. Tatt på en japansk sluk. Gulf. Tror det er japansk. Kopper og rød. Yes. Da ble det i hvert fall en fisk i dag. Og vi har nettopp begynt, så det er muligheter. Fisk igjen. Herlig, herlig. Det sitter ikke noe godt, nei. Det sitter ikke noe godt, nei. Der. Her. Hohoho! Art en fisk. Bitte litt større. Ganske slank, da. Nei, jeg setter den ut igjen. Yes. Nice. Skal gjøre et tjuvtriks. Skal ha på litt lukt. Og ja, som du ser her så ble det høl på ene tubba, så jeg må ta den inn som på også. Her er 2 forskjellige typer lukt, men jeg var så heldig. Skal vise dere. Jeg kom i kontakt med noen karer sjø som nettopp nyutviklet luktstoff for fisking. Og da var jeg så heldig å få gratisprøver av dette her, for å prøve på retten da. Og har jo fått to store fisker på sluk da, med sånn lukt da. Smøre inn sluken med denne lukta her. Gobblebait heter de, da, kaller de seg. De nettopp kommet i butikker rundt omkring i Norge. Og jeg anbefaler rett og slett sterkt, fordi at, som sagt, både den første jeg fikk i år på 2,7, og en fikk en litt senere på 1,2. Begge dem hadde smurt inn slukene da, med luktstoffet her. Da. Det er ikke så mye i gangen, så. Det gir masse lukt. Så av og til kan det gjøre det lille ekstra da. Jeg liksom synes sånn luktstoff og sånn opp gjennom tida har vært ganske spennende. For det er jo en ekstra faktor som kan gjøre at fisken biter da, på ekstra trege dager. Det funket da i hvert fall litt lukt da. Det ble fisk med en gang. Andre kastet etter jeg hadde på lukt. Nydelig fin ørret, vet du. Ja, ikke satt godt. Sånn. Ja. Even, det var litt av en plass der her. Fin fisk. Det er ikke så verst temperatur i vannet her, faktisk ikke. Så det er litt på hugget akkurat nå, ja. Det ble litt værskifte i stad. Ble det. Rulleskirenn her oppå vegen, ser jeg. En gang i tida så får jeg og gikk som en tulling på rulleski også. Dag inn og dag ut. Men jeg trivdes med det. Det var jo kjempefin tid. Men det er lenge siden jeg har prøvd rulleskinn nå, ja. Det tror jeg er mellom 10 og 15 år. Det er artig å prøve når man har balansen ennå, men det tviler jeg litt på. Jeg bruker å fiske ganske mye, ja. Så det er noe liksom det som er terapi for meg da. Blir liksom, jeg glemmer det meste på andre ting. Litt vondere tanker og sånn. Man blir så til stede liksom i nuet. Så har hun fått en sykdom da, i hvert fall. Så den må han jo bare lære meg å leve med, tror jeg. Det er ikke noe mye å få gjort med.
Ja, sykdommen schizofreni, da. Den sykdommen fikk jeg liksom utdelt, skulle jeg si, når jeg var på Østmarka for en del år siden, 2017. Jeg hører ikke, liksom det er ikke likens at alle som har den sykdommen, eller? Det fikk jeg jo beskjed om der, da. Jeg hører jo ikke stemmer eller ser syner, så vidt jeg vet. Jeg tror ikke det i hvert fall, men jeg var en periode veldig paranoid. Så ja, det er vel der det ligger godt med, da, kan du si. Og så litt sånn, ja. Det er noe litt sånn syken, ja, som jeg sa i sesong 1, den forandret seg, jorden, og liksom, ja. Det ble en del rare tanker, kan du si, som jeg må jobbe med, da. Jeg prøver jo å rasjonere så godt en kan, da, hvis en sånn tanke kommer, da. En sånn, for jeg av og til en sånn liten sånn uvirkelighetsfølelse, kan du si, hvis det gir noe mening. Jeg er ikke i jobb da, akkurat nå da, jeg er ikke, men jeg finner se da, med tid og stunder da, om at kanskje det blir en mulighet for å komme seg ut i arbeidslivet. Jeg går jo på medisiner, så de holder jo liksom sykdommen litt i sjakk. Selv om det langt ifra er sånn som jeg hadde før da, lalla, men... Fy faen i helvete, altså. Fy faen. Satan, det er stor. Ja, jeg har fått fisk. Den er bare dreg og dreg og dreg, den. Nedover elva. Fy faen, jeg må prøve å holde den, vet du. Den er så stor, vet du, at... Langt ned i elva her igjen. Djæven steike ta meg, håper den sitter. Å, fy faen, sier jeg. Å, shit. Jeg har heldigvis mye snøre på. På snella. Jæven ta, sier jeg. Den var stor. Den er stor. Satan, sier jeg. Det er jo faen ikke sikkert jeg får den opp etter, vet du. Jeg vet da faen, det får jeg ikke til å følge den nedover, vet du. Nå er den jo langt ut der. Jeg må bare presse den opp etter, prøve. Satan i helvete. Satan! Hæ? Fy faen, den Stefan den her, ja. Det har vært helt klikk. Se der, da. Se ut her. Helt fuckings vilt. Nå kommer den heldigvis litt av den hitover. Gjerne. Faen, hvis Stefan den her, så... Herregud, sier. Satan ta meg. Åh, jeg selv vet ikke hva jeg skal gjøre. Den er jo så jævlig sterk.
Fytti faen, sier han. Nå så han oss, vet du. Gjorde han. Jeg vet ikke om han utkjørt ennå, så. Må du komme, så må du komme. Nei. Helvete, så. Ja da! Fy faen! Oi. Oi. Se den da! Hæ? Den tar vi med en gang. Der blir mat for Mons, der får møresilla, men det skiter til akkurat nå. Det går an å kjøpe en ny møresild. Se den her da! Hæ? Se den her! Å satan, sier jeg, nå datt den til kroken også. Det var en miks som jeg ordnet selv. Jeg hadde så jævlig klokketro på den her, bare prøven nok, tenkte jeg. Og så tok jeg, kastet lenger hit nå, kastet mye kortere. Og da tog den faen meg. Oi, jæven ta, sier. For en kamp. Den får jo langt nedover, vet du. Heldigvis så satt den godt. Åh, yes! Satan, altså. Satans helvete. Det er kanskje ikke, nei, det er ikke største fisken jeg har fått, men jæven ta. For en kamp. Det er bare helt magisk. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det skal nå veie nå i hvert fall. Det skal bli spent å se. Jeg tror jeg går opp på veien her. Det er også skjelving, vet du, at Shaky Stevens. $2,42. Nå skal jeg si vil at den er Helge. Skjelving ennå, vet du. Det var mitt livs kamp, ja. Yes. Si det sånn, snakkes i morgen. Ja da. Jeg vil ta med. Yes. En fin fisk, ja. Det blir mat for Mons. Vi er på samme plassen som i går. Der vi startet i går. Det virker som det er en del småfisk her. Det, men jeg tror nok det finnes de gropere størrelsene, ja, men det er nå stort sett litt vanskeligere å lure dem, vet du. Men tok den på mørsilda, kopper og svart. Med litt sånn luktstoff på. Det går da. Det var jo noe fått i appen egentlig, men
Jeg røk faen med fortommen sikkert. Jævla helvetes vind. Det var ikke noe møresilla. Ja, fin den der. Veldig fin den der. Skal vi se. Den var fin den, ja. Finne med. Skal vi se. 4 hektar kanskje. Skal vi se om vi fette og krokaven da. Vent litt du nå. Vent litt. Jeg løsner ene kroken. Fy faen. Helvete dame. Ai. Oi. Der sitter den. Fy faen. Ta det, si. Det er vel straffa for at den tar livet av fisken, sikkert. Yes, det ble ikke noe mer fisking i dag. Da tror jeg gir meg i dag. Hvordan skal få ut av den der, da? Den satt jo bom fast. Ai. Fy faen, hvor det er, vet du. Nei, jeg må på legevakta, eller? Helvete. Nei, jeg sitter så inn i helvete, vet du. For jeg ikke det. Vondt når det helt på, sikkert. Ja. Her, ja. Væsken ta meg var ikke verre. Herregud. Thank you. Vær så god. Faen. Det er nok best over 2, ja. For du feiger ut selv, så. Når du kjenner at det begynner å gjøre vondt, så klarer ikke å trekke til noe lenger. Ja. Det ble noen wobbler uten krok. Ja, det er ikke første gangen da, faktisk ikke. Når det var 10 år kanskje, så var jeg på fisking og hadde litt travelt da, så jeg begynte å sprang, vet du, med fiskestanga. Og
snubla, vet du, og så trøyna, og så hang spinner var det. Den hang liksom til stang der du skal hekte fra deg sluken til. Og den klarte å komme gjennom fingeren da, og utad, faktisk. Da var jeg heller ikke høy i hatten. Den oppi der. Ja, nei. Jeg var snedig når jeg stod og fisket i sted. Det kom liksom tegn på tegn på tegn på at jeg måtte gi meg å fiske. Først så kastet jeg over en sånn telefonledning. Den berga faktisk da. Men ikke nok med det. Rett etterpå så kastet jeg over en annen ledning. De sto nesten helt sammen, de ledningene, men stolpene. Da måtte jeg slite, for der var det 3 liksom oppover. Så det var 2 tegn, og så kjørte jeg kroken inn i fingeren når jeg skulle sette ut av fisken. Jeg har da fått skikkelig bra i helgen. Kjempefornøyd med helga. Men en ting skal dere vite, og det er ikke mange timer som ligger bak en 2 kilos ørret, kan du si. Jeg har pina med mange bomturer i løpet av et år, ja. Når det gjelder fisketurer, der det ikke er noe som helst. Så du må ha skikkelig tålmodighet og stå-på-vilje. For jeg bruker som regel ikke å få så mange hver tur i evig. Men det handler litt om at jeg får en ganske stor fisk. Kan jeg egentlig si kilosfisk oppover, så da bruker jeg som regel å gi meg for dagen. Nå står kaffen og godgjør seg, og nå blir det snart en bålkaffe her. Og det er beste kaffen som finnes. Jeg tror faktisk det koker.